Hva dette? Dette en gutt. Hva dette? Dette en elefant. Hva gjør gutten? Gutten sitter. Hvor sitter gutten? Hvor sitter gutten? Gutten sitter på elefanten. Gutten sitter på elefanten. Hva dette? Dette en gris. Dette en gris. Hvor sitter grisen? Grisen sitter på sykkelen. Hvor ligger katten? Hvor ligger katten? Katten ligger på grisen. Katten ligger på grisen. Hvor sitter hunden? Hunden sitter på sykkelen. Sitter elefanten på musa? Sitter elefanten på musa? Nei, musa sitter på elefanten. Elefanten sitter ikke på musa. Musa sitter på elefanten. Hva dette? Dette en seng. Hvor sitter jenta? Jenta sitter på senga. Jenta sitter på senga. Sitter hunden på senga? Ja, hunden sitter på senga. Hvor ligger grisen? Grisen ligger i senga. Grisen ligger i senga. Hva dette? Dette en stol. Dette en stol. Ligger katten på stolen? Ja, katten ligger på stolen. Hvor ligger musa? Musa sitter i stolen. Sitter grisen på stolen? Sitter grisen på stolen? Nei, grisen sitter på sykkelen. Grisen sitter ikke på stolen. Grisen sitter på sykkelen. Står gutten på stolen, eller sitter gutten på stolen? Står gutten på stolen, eller sitter gutten på stolen? Gutten sitter på stolen. Ligger jenta på elefanten? Ja, jenta ligger på elefanten. Hvor står jenta? Jenta står på stolen. Ligger hunden på stolen? Ligger hunden på stolen? Nei, hunden sitter på stolen. Hunden ligger ikke på stolen. Hunden sitter på stolen. Hva dette? Dette en kopp. Dette en kopp. Hvor står hunden? Hunden står i koppen. Ligger jenta på katten? Nei, jenta ligger på senga. Jenta ligger ikke på katten. Jenta ligger på senga. Ligger katten på senga? Ja, katten ligger på senga. Hvor sitter grisen? Grisen sitter på stolen. Hvor ligger katten? Katten ligger i koppen. Katten ligger i koppen. Sitter gutten på senga? Nei, gutten sitter i stolen. Gutten sitter ikke på senga. Gutten sitter i stolen. Hvor sitter musa? Musa sitter i koppen.
Ligger jenta I senga? Ja, jenta ligger I senga. Sitter elefanten på stolen eller på sykkelen? Sitter elefanten på stolen eller på sykkelen? Elefanten sitter på sykkelen. Hva dette? Dette et badekar. Dette et badekar. Hvor ligger jenta? Jenta ligger I badekaret. Sitter hunden I badekaret? Ja, hunden sitter I badekaret. Sitter katten I badekaret? Sitter katten I badekaret? Nei, katten sitter på stolen. Katten sitter ikke I badekaret. Katten sitter på stolen. Sitter elefanten på senga? Sitter elefanten på senga? Nei, elefanten sitter I badekaret. Elefanten sitter ikke på senga. Elefanten sitter I badekaret. Hvor sitter jenta? Jenta sitter I badekaret. Sitter gutten på senga? Eller på stolen. Sitter gutten på senga eller på stolen? Gutten sitter på senga. Ligger jenta I badekaret? Ja, jenta ligger I badekaret. Ligger hunden I badekaret? Ja, hunden ligger I badekaret. Hvor sitter katten? Hvor sitter katten? Katten sitter I stolen. Hvor ligger katten? Katten ligger på jenta. Ligger jenta på senga? Ja, jenta ligger på senga. Hvor sitter elefanten? Elefanten sitter på sykkelen. Hvor står musa? Musa står I badekaret. Står gutten I badekaret? Nei, gutten står I koppen. Gutten står ikke I badekaret. Gutten står I koppen. Hvor sitter jenta? Jenta sitter på stolen. Hvor ligger grisen? Grisen ligger I senga. Ligger hunden I senga? Ja, hunden ligger I senga. Hvor sitter katten? Katten sitter på stolen. Sitter gutten I badekaret? Nei, gutten sitter I stolen. Gutten sitter ikke I badekaret. Gutten sitter I stolen. Står jenta I stolen? Står jenta I stolen? Nei, jenta sitter I stolen. Jenta står ikke I stolen, jenta sitter I stolen. Hvor sitter gutten? Gutten sitter I badekaret. Sitter musa I badekaret? Nei, musa sitter I koppen. Musa sitter ikke I badekaret. Musa sitter I koppen. Står musa på stolen? Står musa på stolen? Nei, musa står I koppen. Musa står ikke på stolen. Musa står I koppen. Hvor sitter jenta? Jenta sitter på senga. Hvor sitter elefanten? Elefanten sitter på sykkelen.
Ligger jenta på senga? Nei, jenta ligger i badekaret. Jenta ligger ikke på senga. Jenta ligger i badekaret. Hvor sitter katten? Katten sitter i koppen. Ligger gutten på stolen? Nei, gutten ligger i senga. Gutten ligger ikke på stolen. Gutten ligger i senga. Ligger hunden på senga? Ja, hunden ligger på senga. Ligger hunden i badekaret? Nei, hunden ligger på senga. Hunden ligger ikke i badekaret. Hunden ligger på senga. Hvor sitter grisen? Grisen sitter på stolen. Sitter katten på stolen? Nei, katten sitter i koppen. Katten sitter ikke på stolen. Katten sitter i koppen. Sitter grisen i badekaret? Nei, grisen sitter i koppen. Grisen sitter ikke i badekaret. Grisen sitter i koppen. Hvor sitter gutten? Gutten sitter på senga. Hvor sitter jenta? Jenta sitter i badekaret. Sitter musa på stolen? Nei, musa sitter på sykkelen. Musa sitter ikke på stolen. Musa sitter på sykkelen. Hvor ligger jenta? Jenta ligger på stolen. Hva er dette? Dette er en krokodille. Hvor ligger krokodillen? Krokodillen ligger på jenta. Hvor sitter grisen? Grisen sitter på stolen. Hvor ligger jenta? Jenta ligger i senga. Ligger hunden i senga? Ja, hunden ligger i senga. Hvor ligger jenta? Jenta ligger i stolen. Ligger katten i stolen? Ja, katten ligger i stolen. Sitter musa på stolen eller i koppen? Sitter musa på stolen eller i koppen? Musa sitter i koppen. Hvor sitter grisen? Grisen sitter i badekaret. Hvor sitter hunden? Hunden sitter på sykkelen. Sitter jenta på senga? Sitter jenta på senga? Nei, jenta sitter i badekaret. Ligger jenta i senga? Ja, jenta ligger i senga. Sitter jenta på senga? Nei, jenta sitter i badekaret. Jenta sitter ikke på senga. Jenta sitter i badekaret. Hvor sitter jenta? Jenta sitter i koppen. Hvor står musa? Musa står på senga. Ligger jenta i senga? Ja, jenta ligger i senga. Sitter jenta i badekaret eller på sykkelen? Sitter jenta i badekaret eller på sykkelen? Jenta sitter på sykkelen. Hvor sitter gutten? Gutten sitter på senga.
Hvor sitter sauen? Sauen sitter på stolen. Hvor sitter jenta? Jenta sitter i stolen. Hvor sitter sauen? Sauen sitter på sykkelen. Sitter grisen på sykkelen? Ja, grisen sitter på sykkelen. Sitter jenta i badekaret? Nei, jenta sitter på stolen. Jenta sitter ikke i badekaret. Jenta sitter på stolen. Sitter katten i badekaret? Ja, katten sitter i badekaret. Hvor ligger grisen? Grisen ligger på stolen. Hvor ligger Dracula? Dracula ligger i badekaret.